Ok, det neste er jo å prøve å få ned bilen til å kjøre rundt av seg sjøl. Så vi har jo de waypointsene. Og jeg plagdes ganske mye med det her, men til slutt så fant jeg ut at jeg skulle smelte sammen en bil med en NPC. Så bruker jeg ganske effektive skriptet for waypoints inne i denne NPC-en til å styre bilen rundt her. Så nå har jeg satt walkspeeden til den der NPC-en til 100. Og da skal du se hva som skjer. Du kjører bilen rundt i helsikas fart her. Og den følger jo det waypoint sånn temmelig nøyaktig. Jeg skal se om jeg klarer å få walkspeeden opp 500. Og se hvordan det går. Det blir vel helt åndssvakt. Kanskje den kjører utafor, hvem vet. Nei, du ser det, nå begynner den å den bommer på waypointsene. Der krasjer den med bilen. Så det er grensa for hvor stor fart du kan ha. Kanskje 200 går. Så 200 går. Men på grunn av banen så misser den på noen av punktene. Se. Det er ganske bra kjørt, ja. Men nå ser det ut som det havner i grøfta. Ja, vi stopper der. Setter vi den ned til 100 igjen. Eller vi kan sette den ned til 50, så ser du. Det vil ikke bli så lett å følge denne bilen på grunn av panne så dårlig forma, da. Men så for meg er det jo helt umulig. Men ei fart på 100 er jo, la oss si 150 da, på min bane. Du kan jo lage en større bane, det er jo kanskje lurere. Men så ser du når den er på 150, så treffer den ikke punktene helt, så da sklir den rundt sånn der som en snurrebass. Men 100 passer bra på min, la meg si 75 da. Så det du må plassere denne bilen, NPC-en, du ser at det enda svinger den. Du får for stor fart i svingene. Så farten er bra når det går fint der, men når det blir sving, så kanskje hvis vi går ned til 50 igjen og sjekker hvordan det går med svinginga. Da ser det fint ut. Men jeg skal ta og vise i neste video, kanskje en par videoer, hvordan man kan gjøre det.